Dette er oksen 1236 Haugen PP. Den kommer fra oppdretter Knut Oddvar Hustad fra Sæbø i Møre og Romsdal. Oksen er homozygot kolla og får derfor kun kolla avkom. Far til oksen er 11906 Dalsbygda og morfar er 11803 Myra. Dette er en okse uten store svakheter i profilen sin. Det er en veldig god produksjonsokse med styrker både på melk og kjøtt. I tillegg så gir den god protein og fettprosent i melk. Den er også god på fruktbarhet, kalvingsvansker far til kalv og dødfødsler far til kalv. Den er sterk på helse, da både jurhelse og andre sykdommer. Han er også god på jur, og da spesielt jurfester og midtbånd.